Hei, folkens. Velkommen tilbake til FitFitMC. I dag så skal vi spille Five Nights at Freddy's 2. Nei, ikke woho. Ja, selvfølgelig, jeg liker jo det spillet her litt. Det er derfor jeg skal spille det. Men på en annen side så er det, synes jeg det her er fryktelig skummelt. Jeg skvetter så fælt og sånne spill. Sånn er jeg. Slik at på en side så skjønner jeg hva det er spillet, men på en annen side så forstår jeg det 100%. Jeg tenkte vi skal spille i dag. Jeg har spilt allerede litt, så jeg er på nær 2, men jeg tenkte vi starter på nytt. Du skal være en sånn nattvakt eller hva sånn for Fred Fazbear Pizza. Det er disse tre personene her, og så er det 11 til sammen. Masse folk. Så skal du jobbe her da. Mens de her prøver å ta deg, så du har et rom. Altså ikke en av dem, så Fallen som Fleves 1, som jeg bruker å kalle den, heter egentlig bare Fallen som Fleves. Der er det dører. Her er det ikke dører. Men her er det at du kan få på deg denne masken. Jeg har ikke på lyd. Så det er noe rart. Jeg kan fatte hvorfor jeg lagger det litt igjen. Jeg hater når det lagger. Så denne her da, den må være oppå. Ut av den der kommer den som jeg bruker å kalle Jack. Jeg vet ikke om den heter Jack noen gang. Så har du det der flashlight, det er den der lyset her da. Selvfølgelig, jeg håper. Jeg kan jo helt klart engelsk. Så er det der gamle da, altså de synes jeg er. Noen av dem er jo litt skumme. Så er Chica, henne er veldig creepy. Henne er gula, annen. Bonnie, han er jo mest rivd, vet du, eller? Han er jo... Wow! Han er rivd mye, ass. Noen sier at det er ansiktet. Nei, at det er barna som har gjort alt det her. Jeg begynner å lure på om det er sånt. Her er vel... I Fire Nights at Freddy's 1 så er det Pirate's Cove. Det er der... Foxy, en rev, hørte til. Nå finnes vel ikke Pirates Cove lenger, men nå finnes Kids Cove. Wow, hvorfor villig? Hvorfor står den her på hele tiden? Uten at jeg betrykker noe som helst. Men det er jo bare flott i så fall. Eller om det er sånn på Night 1 eller noe sånt, jeg vet ikke. Allerede nå. Ingen har kommet. Nei. Jeg tror jeg synes egentlig jeg bare vil holde øynene med dem. Altså den nye Freddy, når han står der, så synes jeg blir jeg så redd. Chica står der, da begynner jeg å bli redd for at jeg kommer til å skvette. Når Bonnie står der, så kommer han der. Hele tiden. Da blir jeg ikke redd. Da blir jeg bare sånn der, oi, nå må jeg ta på maska. Og så kommer sånn der, jeg blir sånn sort og sånn da. Hvis du ikke har spilt Five Nights at Freddy's før, eller to år tilfellig da, så bare sier jeg det. Jeg bør ikke begynne å sette på lyset hele tiden, bare sånn her føler jeg, altså andre mørker om. Så jeg kan holde et lite øye. Det som jeg liker med Five Nights at Freddy's 2 er at det gjør det litt mindre utfordrende, føler jeg. Eller det som gjør det utfordrende med spillet er jo den der her. Åja, nå begynte det å gå nedover, ja. Ja vel. Det er at når du da... hva heter han? Nå var jeg helt rar og glemte hva jeg skulle si. Altså, jeg tror det er veldig vanlig å glemme hva man skal si, men... Jeg er ute! Ok, 1, 2, 3. Ok, nå mener jeg å jobbe raskt her. Shit. Ikke se. Så hvis jeg ikke er på webcam. Men, jeg må bare fikse det senere. Jeg bare lunba ute. Shit. Nå ser jeg mye mer creep. Å nei, er han der ikke? Ok. Som jeg alltid pleier å gjøre, jeg pleier å sitte med... Ok, nå må jeg begynne å jobbe raskt. Jobb raskt, Scott. Jobb raskt. Ok, Fred er ikke ute vel? Jo, det er han!
Ok, han er verste not ever. Er han ute? Nei. Jobber raskt sånn. Der er han. Oh shit. Ok, jeg er veldig redd. Men jeg lurer på den maska her, den er tilhører Freddy vel? Så... Det tror jeg tilhører Freddy, så kan du egentlig sette på maska, og så tror Freddy at det er han selv. Lurer jeg egentlig ærlig på. Ok. Ikke drep meg! I'm too young to die! Ok, jobb raskt, Scott. Jobb raskt. Ok, jeg har aldri jobbet så raskt før på Fantasy Brothers. Jeg ser overalt. Jeg er kjempestresset, og jeg bare... Oh, baby. Er denne her? Nå kan jeg ikke engang slå på lyset. Ok, for dem, folkens. Ok, jeg hater Blue Fire Emblem Brothers på den måten her, for at jeg vet ikke når den kommer. Nå gikk jeg ut av kameraet med UV nå. Shit, nå er han der, følg med, folkens, følg med. Der kommer han. Slutt. Kommer han? Nei, det tror jeg ikke. Og da fant han, what, det er glitch? What? Oh shit. Ok, jobb rask, Scott. Sånn som nå står Freddy der. Shit. Herres. Nå er jeg redd. Ok, jeg er redd. Ikke ta meg, Freddy! Jeg er hyggelig. Akkurat som deg, ikke sant? Ikke du hyggelig? Jeg tør ikke å se engang. Klarte Night 1. Det er jeg veldig fornøyd. Nei. Night 2. Ok, det får jeg se i neste episode. Finance of Freddy's 2. Ja. Det passer. Night 2 i Finance of Freddy's 2. Ja, uansett. Tusen takk for at du så på. Håper du trykker liker og abonnerer på 4%. Ha det!